Bli med og se en helt ny genial oppdatering som Microsoft har gjort i Word. Den vil garantert forandre måten du jobber på i Word. Bare se her. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. Noen ganger så kommer det en så genial oppdatering til noe som du daglig jobber med, som vil få deg til å si: hvorfor har ikke noen tenkt på dette før? Og det er akkurat det Microsoft har gjort med denne oppdateringen i Word. Det tar deg bare 2 sekunder å slå på, men vil garantert forandre måten som du jobber på i Word-dokumenter. Bare se her. Her har jeg åpnet Word og laget 7 sider fulle med tekst for å lettere kunne vise deg den nye side-til-side-funksjonen i Word. Som du ser, scroller jeg nedover siden som vanlig for å gå videre i dokumentet til neste side. Ganske tungvint, synes jeg. Den nye funksjonen finner du på menyen under visning. Som du kan se, står den på loddrett som standard. Men skifter jeg til side til side, skjer det noe litt genialt. Nå kan jeg bla i dokumentet mye raskere og redigere enklere. Nesten som med bunkepapirer. Så enkelt og genialt kan det gjøres. Finner du ikke denne funksjonen i din Word, har du mest sannsynlig en gammel versjon av Office-pakken. Oppdater gjerne til Office 365 og få den helt nyeste utgaven Office med denne nye funksjonen. Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video. Jeg har ikke tenkt på dette før. Stopp!